Jeg har en liten overraskelse til dem på slutten av dette. Det var hyggelig, Vilhelm. Vi har en bestemt mann som gjerne vil komme inn her. Det er en mann som har vært ute og gått mange ganger. Men jeg vet at de en gang imellom har blitt beskyldt for å parodiere Rolf Just Nilsen. Vær så god, Rolf Just Nilsen. Jeg kommer egentlig for å be om en liten dedikasjon i denne boka som jeg får tak i her. Jeg har jo skrivet på så mange, jeg kan jo skrive på det også. Ja, det var hyggelig, for det er en av de stemmene jeg har sett mest pris på i norsk politikk i de senere år. Det må jeg si, den mest karakteristiske og den mest slagferdige replikken i Stortinget. Så jeg har fått anledning til å komme her og si takk for det gamle året, og ønske godt nyttår. Og jeg har med meg en rekke kolleger også. Ja, nå vil jeg bare få lov å avbryte deg litt. Nå gjør nemlig Rolf noe han aldri har gjort før. Det er, jeg vet ikke om dere er klar over det, Leifold. Han laver stemmen deres. Ja. Ja, han gjør det, ja. Nei, vi snakket om det her fordi de fleste mennesker som blir parodiert vet nemlig ikke om det. Det er som å høre sin stemme første gang på et lydbånd, sier, det er ikke min stemme, det er noe galt med lydbånd der. Og det er noe vi har opplevd som, vi har alle hatt en parodiør i klassen, og jeg kan bare slå fast at du var parodiøren i din klasse. Ja, det er riktig. Ja, da la du merke til at du kunne holde lærerens stemme hele timen uten at læreren merket noe som regel. Overhovedet ikke. Nei, det er utenlig nok. Så ut som Leifold reagerte med en gang. Nei, men nå kan du høre det. Ja. Å, ja, du kan høre det. Skal vi lage et lite ekko? Jeg er fornøyd med opplaget. Jeg er svært fornøyd. Ja, siden det er nyttårsaften, jeg er jo allerede inne i det nye året, så har jeg gleden av å presentere en rekke kolleger som gjerne vil si godt nyttår. Og vi kan da begynne med Garbo, Garbo for eksempel, det er hyggelig. Vær så god, velkommen. Jo, det var hyggelig å få ønske deg riktig godt nyttår. Det var koselig. Det var deilig. Og det var i savnere med Stortinget, det er helt sikkert. Vi har flere her, vi har flere. Vi har en forfatterkollega også. Ja, det er moro å være forfatter. Det er hyggelig når det går bra. Kan vi vente flere bøker fra Leifalds hånd? Neppe. Jeg får se når jeg blir litt eldre. Ja, du holder deg godt, det må jeg si. Ja, vi har flere her, vi har flere. Vi har Røysland også. Ja, det var så hyggelig, så kommer det helt Røysland. Godt nytt av, det må jeg si. Ja, vi har hatt mange hyggestunder i kantina i Stortinget, det må jeg si. Og koselig. Ja, vi har flere, vi har flere. På vegne av regjeringen vil jeg gjerne få lov til å si. Det har alltid vært moro med deg i Stortinget. Altid moro. Og jeg har alltid blitt glad. Altid vært glad når jeg har hørt de rammende replikkene. Vi savner det. Men vi kan jo ses på andre steder, kanskje. Så. Takk for det gamle godt nytt. Og vi har vi har en mann til slutt, jeg vet ikke om han tør komme inn. Ja, det var hyggelig å få lov til å treffe deg rent personlig, jeg vet ikke. Jeg får si godt nytt år, men jeg vet ikke om jeg tør å si takk for det gamle. Godt nytt år, det var hyggelig å treffe dem. Godt nytt år. Godt nytt år. Takk for det.